Hei, mitt navn er Andreas Widerøe, og jeg jobber som leder for Vision Skatepark i Blå Kors Kristiansand. Blå Kors overtok Vision Skatepark i januar 2018. Status per i dag er at hallen er svært dårlig forfatning, og det trengs en total oppussing. Vårt hovedmål med denne satsingen er å gi våre barn et trygt, rusfritt og aktivt sted å utfolde seg. For å få til dette trenger vi støtte fra byens næringsliv og befolkning. Vi trenger materialer, pengegaver og arbeidskraft. Bli med på tidenes dugnadsaksjon i Vision Skatepark, slik at våre barn kan få et trygt og godt sted å gå til.